Et billån et dedikert lån med pant i bilen. Det betyr at banken kan selge bilen din hvis du ikke betaler. Du velger selv hvor lang løpetid lånet skal ha, mellom 0 og 10 år. Ofte vil løpetiden avhenge av hvor mye egenkapital du har. Noen billån stiller krav til hvor gammel bilen kan være. Ta kontakt med Santander for å høre hvilke muligheter det er for den bilen du vurderer å kjøpe. Renten på et billån avhenger ofte av hvor mye egenkapital du har. Ønsker du et godt tilbud fra banken, lønner det seg altså å ha litt egenkapital. Når lånet tatt opp, vil du få en månedlig faktura på det du skal betale.